Så, velkommen. Jeg har lagt ut forskjellige eksempler i Python som skal forklare de komponenter vi jobber med akkurat nå. Og da er det pattern recognition, da er det motion estimation, optical flow, da er det object recognition, og da er face recognition som er viktig. Og den hovedkomponenten som jeg alltid bruker her, som sagt, som jeg bruker i de fleste tilfeller, OpenCV og OpenCV i forskjellige områder. Dere er mest vant med Python, derfor bruker jeg ofte Python og lager det. Om man vil ha eksempler i C++, om man vil ha eksempler i C#, gjerne kontakt. Jeg kan legge ut eksempler i C++, i C#, i MATLAB, whatsoever. Jeg klarer ikke å gjøre det i JavaScript, jeg har ikke peiling om JavaScript. Men C++ og C# og Java og Python på C er ikke et problem. Så om man syns ok, jeg vil jobbe med dette i C, jeg vil jobbe med dette i C++, gjerne ta kontakt, og da kan jeg gjerne vise det. Som sagt, jeg har lagt ut flere eksempler allerede, hva dere kan leke litt med. Jeg syns den prosessen å leke med litt sånn eksempler og se litt, finne litt ut av ting, forstå litt konseptet på en bedre måte. Selv om man ikke alltid må hoppe inn i dybden og forstå en diskret kosinustransformasjon eller en Fourier-transformasjon på en bra måte, er enormt viktig at man blir litt bedre kjent med forskjellige komponenter. Og derfor har jeg forberedt litt forskjellige filer som dere kan teste, som ligger i under forelesningen, som dere kan bruke. Og en komponent som jeg syns kan dere bare teste litt, en første variant av en face detection som bruker features. Som vi begynte allerede å snakke om forskjellige features, og snakke om hva kunne features være. Vi vet ok, vi kan bruke kantinformasjon. Vi kan bruke corner, altså hjørneinformasjon, som vi kan bruke og finne punkter i en datasett som vi kan bruke og identifisere. Og kanskje dere husker at jeg fortalte om 7 til 12 punkter som vi kan bruke i face recognition, for eksempel, og identifisere ting i en grad av 90-95% med sannsynlighet, og finne og tracke ting eller identifisere punkter. Så derfor har jeg forberedt litt forskjellige varianter og snakket litt om features allerede, at man får litt forståelse. For jeg husker når jeg var student, og det var første gang snakk om features, at det var veldig vanskelig for meg å forstå hva er features egentlig. Og derfor skal vi ha en økt hvor vi kun snakker om features. For features kan ikke, altså features betyr ikke bare at det betyr kantinformasjon eller hjørne- og cornerinformasjon. Det kan bety mange andre komponenter som kunne være interessant. Kanskje magnitude i en datasett, eller kanskje punkter som møtes, som er kanskje litt sånn, man kan forestille seg som gravitasjon i en datasett. Og det kan være litt kryptisk, jeg vet det. Spesielt om man har bare masse tall. Men da bruker man ofte komponenter i matematiske sett som kanskje bruker varians eller korrelasjon eller kovarians og finner ut ting som er interessant for oss. Og da har jeg allerede snakket om noe som heter SIFT, altså Scale Invariant Feature Transform, eller det finnes andre som jeg kommer også bruke. Det var en eksempel som jeg har forberedt, at man, den som for eksempel de fleste Apple-produkter bruker som features, og da er det ORB som vi kan bruke. Og da har vi for eksempel, om vi vil ha eksempel en face recognition og bruke en Macintosh, altså bruke generelt Apple-produkter eller FaceTime eller Snapchat, faktisk også bruke features som hjelper oss å finner de beste punktene. Altså, vi kommer å snakke om hvordan sånne features er bygd opp, men at dere får en første innblikk hva sånne features kunne være. Og derfor har jeg forberedt litt forskjellig. Det neste ting som jeg syntes var interessant også, jeg har forberedt eksempler i MATLA, fordi de syns de to
eksempelet som jeg har brukt, ja, syntes jeg var veldig interessant. Og jeg må bare finne først det var den tingen som jeg hadde her. Skal vi se. Så. Første eksempel som jeg syntes var veldig spennende, var, nå kommer det masse bilder, så ikke bare stress. Skal jeg først ta det. Først må jeg laste opp først alle de bildene. Og jeg vil gjenkjenne en objekt i et annet objekt. Og dette problem som vi har når vi snakket om, for eksempel når vi snakket om template matching, hvor vi forsøker å finne eksakt den samme representasjonen av noe i et annet bilde, kan være problematisk. Fordi vi har rotasjon. Vi vet rotasjon er noe vi ikke kan takle på en bra måte. Derfor må vi finne metoder, matematiske metoder, hvor vi kan finne igjen en datasett i noe annet. Og da trenger vi visse punkter som kan hjelpe oss å identifisere punkter på en annen datasett, i en annen datasett. Som er helt plutselig kanskje rotert, som er skalert, som er litt større eller mindre, eller som blir annerledes. Og det er viktig for meg her, at når dere ser dette eksempel, at den outputen som her, hvor jeg vil finne igjen dette området eller dette objekt, at dette er rotert og er skalert, og en helt annen datasett. Og om jeg hadde sett på de pikselverdier, da hadde jeg ikke klart å finne det med template matching, eller ikke klart i det hele tatt å gjøre det. Og da bruker man features, og det kan være om man ser på de forskjellige egenskaper av de ting, da ser man om man hadde redusert det til 12 eller 20 punkter, 12 eller 20 punkter der som man bruker å identifisere. Da trenger det ikke være automatisk sett en kornerinformasjon eller sånn, men da kan vi bruke andre punkter som hjelper oss å identifisere det. Og det kan jeg bruke om jeg bruker det for eksempel i andre punkter, forsøker å bruke det for eksempel å implementere tracking-algoritmer, så kan jeg bruke andre features også. Så det er jo, om jeg ser litt på om jeg bruker 300, de 300 beste features og ser litt hva kan jeg bruke features til, og kanskje hvilke features egenskaper kunne jeg implementere selv. At man ser okay, visse punkter i en datasett kunne jeg bruke, og bruker de om og identifisere andre objekter igjen. Da ser man om jeg har for eksempel 300, da ser det sånn ut. Så det er, men om jeg bruker for eksempel 100, så er det det. Så det er jo også spennende å se at man ser litt om jeg forsøker å minimere de data, eller de egenskaper på en måte at vi kan bruke det, da kan vi teste det på en annen måte. Så det er veldig, veldig spennende for oss å se om vi forsøker å finne det. Men om jeg kjører det igjen, så helt i begynnelsen, da ser vi om vi har punkter som er, skal vente litt, så om vi bruker features på en annen måte, at vi også kan bruke det og lage kalibrering eller lage systemer som kan hjelpe oss å gjenkjenne strukturer over det. Dere må tenke om dere kjører gjennom autopass.no. Da er det også viktig at vi forsøker å finne den geometriske formen som ligger der. Og da må vi finne en rektangulær eller parallellogramstruktur som vi kan bruke og kanskje matche det på den beste måten. Så iblant er det ikke bare viktig at vi finner de punkter, iblant er det også viktig at vi finner en representasjon som vi kan bruke som kalibrering. Og kalibrering er enormt viktig i mange forskjellige områder. For så, om jeg har en viss rotasjon i et datasett, helt plutselig blir det ikke en rektangulær form lenger. Da må jeg jobbe med et andre geometriske former. Og det er det, om jeg for eksempel, om jeg hadde brukt bare flere
punkter i en datasett og forsøke å gjenkjenne det og bruke de strongest points, altså de punkter, de features som sterkest, da det faktisk ikke punkter som vi tenker, kanskje dette her, over her, eller kanskje på foten, at vi der, da det faktisk ofte andre punkter som gjør det at jeg kan identifisere de punkter igjen. Og om jeg reduserer de features til for eksempel til 3 eller 4 punkter, da det ikke den foten som den beste egenskap å identifisere den elefanten igjen. Da det faktisk noe som ligger midt imellom der, som blir våre features. Og som sagt, man trenger ikke akkurat nå, man trenger ikke forstå 100% hvordan man kan lage sånne features, men dere kan allerede begynne, ok, om vi bruker kantinformasjon, altså høyfrekvensandeler, om vi bruker linjer som møtes, om vi har forskjellige matematiske linjer, som lager 2 kanter møtes, for eksempel, da har vi hjørneinformasjoner, eller magnituder, eller overganger fra forskjellige punkter. Så vi kan bruke mange forskjellige egenskaper i en datasett og forsøke å matche de noe annet. Og da snakker vi helt plutselig om gjenkjenning, men da snakker vi også om prognosesystemet. For om vi kan gjenkjenne noe, da kan vi også lage prognosesystemet. Og det det som er kjekt. Så om dere vil ha de eksempler også i MATLAB, som finnes overalt i OpenCV også, det ikke noe som jeg har lagt, det var de hadde jeg i min første forelesning for signal processing. Så dere kan alltid bruke det. Det jo veldig spennende. Men de finner dere sikkert overalt. Det ikke noe som jeg har lagt, som sagt. Men det finnes også noe som jeg synes veldig interessant. Det det som jeg har forberedt i Python. Og da kan vi først begynne med object recognition. Som sagt, dere har fått de dere har fått de eksempler der som dere kan teste. Ikke dere har sikkert blitt vant med det allerede. Det jo, jeg kan også bruke features for å gjenkjenne objekter. Og da kan jeg bruke forskjellige operasjoner som vi har allerede brukt. Og da har vi enten kan vi bruke som pre-processing segmenteringsalgoritmer, reach and growing, thresholding, watershedding. Men vi kan også bruke morfologiske operasjoner, som jeg har snakket om. Og vi kommer å snakke om noe som enormt viktig for oss å gjenkjenne geometriske strukturer, og da blir det en halvtransformasjon. Vi kommer å snakke om halvtransformasjon, og vi kommer å bruke halvtransformasjon veldig ofte. Og hvorfor har jeg ikke inkludert halvtransformasjon i diskret kosinustransformasjon, Fourier-transformasjon og så videre? Fordi en Fourier-transformasjon, en kosinustransformasjon, en wavelet-transformasjon hjelper oss i overføre fra en spatial domain til en frekvensdomain eller wavelet-domain. En halvtransformasjon bygd å gjenkjenne geometriske strukturer, og en geometrisk struktur kan være å gjenkjenne en sirkulær form eller en sirkel noen sted, kan være å gjenkjenne en rektangulær form, eller gjenkjenne en rektangel noen sted, og bruke det for eksempel som kalibreringstool. Derfor har jeg ikke inkludert det, for halvtransformasjon bruker vi å gjenkjenne geometriske strukturer. Og det kjempestas å jobbe med. Jeg synes det i alle fall. En ting som jeg ville allerede vise dere, som vi snakket om der siste gang, eller i går, det var motion estimation, motion compensation, eller optical flow. Optical flow, som sagt, enormt viktig i alle hardware-systemer som jobber med bevegelse, altså uansett om det TV eller mobiltelefonskjerm, eller hardware som jobber med overbevaking eller bevegelsessensorer, og så videre, da må vi jobbe med motion estimation. Eller alle systemer som jobber med kamerasystem med video. Og om vi ser på litt sånn eksempel som jeg har brukt, og at vi ser hva optical flow, altså hva den bevegelsen vi har,
Og da er bare en liten visualisering av forskjellige objekter. Og vi vet fra i går at vi bruker den differensen mellom den frame som har skjedd og den aktuelle framen, og vi forsøker med å bruke vektorer, vi forsøker å estimere hva kommer og skjer. Og det heter motion estimation. Og om vi bruker dette, og kanskje bruker det og kombinerer det på en bra måte, og kanskje klistrer sammen all den informasjonen med vektorer og kompensasjon, altså motion compensation, da kan vi bruke det og snakke om optical flow. Og det bruker vi veldig ofte i alle områder som handler om komprimering, men også alt som handler om overførelses av TV-signaler, kino og så videre. For alt dette som vi kan estimere, trenger vi ikke overføre. Det er det som jeg husker min veileder fra doktorgrad sa alltid. Alt du kan matematisk beskrive eller estimere, trenger du ikke overføre. Og da sparer du veldig mye, av sånne ting som du kan teste, som du ikke trenger overføre. Og om du vil ha en liten bedre variant, for eksempel, jeg vil bare ha den punkten her som optical flow, og ser litt hva kommer å skje med dette om jeg tar alltid den aktuelle frame, tar den differensen og bruker noe som vi forklarte i går, 8x8 pikselverdier, block matching. Da kan vi alltid teste det på den måten og se hva kommer å skje. Og det bruker vi også. Det bruker vi ofte i forskjellige områder. Python is not responding. Det var cool. Så. For eksempel, jeg kan bruke det her. Som sagt, om jeg tar det her, det er jo litt sånn, ser man jo bare den bevegelsen, men den bevegelsen er estimert. Så jeg bruker selvfølgelig også den aktuelle posisjonen, men først, og den første punkten der som ble tegnet, er basert på en estimasjon. Og estimeringen er basert på motion vectors, og motion vectors er basert på den aktuelle informasjonen og den informasjonen som fanns. Så jeg kan bruke. Jeg har også forberedt noe som dere kan teste det inne, som er ikke basert på OpenCV, som er estimert på den machine learning toolbox, som jeg synes er kjempesjekk. Jeg har ikke inkludert noe veldig spennende eksempel akkurat nå, men vi kommer å bruke flere kjekke eksempler, for jeg synes den toolboxen her i spesielt module for Python er veldig kjekt å bruke for pattern recognition, og dere kan bruke selvfølgelig dette allerede som utgangspunkt og bruke det å gjenkjenne patterns i en dataset. Alle de ting som jeg har vist til nå der inne var basert på OpenCV og er ofte basert på visuelle ting. Om jeg har en stor datasett og må jobbe med masse pasientdata, må jobbe med masse kundedata, og jeg må jobbe med masse data som er bare tall, ikke basert på visuelle ting, og kanskje jobbe mer med lister eller jobbe mer med dictionaries og så videre, da kan jeg bruke den toolboxen her, som er veldig kjekt å bruke, og veldig kjekt å kanskje gå et steg videre, og bruke det som, ja, med en blanding av convolutional neural networks, eller generelt machine learning, eller deep learning, eller også UNet, og bruke det, og kanskje lage systemer som kan gjenkjenne patterns i en dataset. Jeg bruker veldig mye OpenCV om det handler om visuelle ting. Om jeg vil jobbe med noe som er ikke helt visuelt, som er litt vanskelig å finne, og kanskje veldig vanskelig å forstå hele konseptet, eller vanskelig å forstå om det virkelig finnes en pattern der inne, da bruker jeg den toolboxen her, som jeg synes er veldig kjekt å bruke,
Ja, dere må bare teste de forskjellige eksperimentene. Jeg kommer å vise litt eksempler. Jeg kommer også å vise litt eksempler der som jeg synes er veldig stas å bruke. Ja. Om dere ser på submission 1 i Big Data, da kommer dere å jobbe med K-means. Og for å avslutte K-means, eller for å få en beste introduksjon til K-means, da vil jeg at dere ser litt på de forskjellige implementasjonene. Og om man jobber med K-means, om man vil jobbe med K-means, da må jeg anbefale at dere leser litt om det også. Altså, det finnes en veldig fine implementasjoner fra K-means, og veldig spesielt i C-sharp finnes det veldig kjekke implementasjoner, men også i Python. Om man vil jobbe med clustering, og om man vil jobbe med noe som er veldig mye brukt, da finnes det en algoritmus som er veldig kjent, og som bruker egentlig veldig enkel statistikk. Og den heter K-means, som er veldig lik den expectation maximized-algoritmen som dere har kanskje hørt i statistikk. Som jobber egentlig kun med varians og med ja, en jobber med ekstremverdier av en funksjon som bruker varians. Som dere, om dere er glad i statistikk, og om dere er glad i matematiske metoder, da kan dere se litt hvordan en K-means-algoritme er bygd opp. Og jeg syns generelt i clustering, om man vil ha en algoritme som hjelper meg å klastre data, som vi må ofte gjøre i big data, da bruker vi K-means som utgangspunkt. Og hvorfor snakker jeg i dag om K-means? Fordi jeg syns om man begynner å jobbe med K-means og klastre data, jeg vil klastre data på en fin måte, da må jeg alltid huske de store ulempen som jeg har med K-means. Og de to ulempene jeg har med K-means er, første er at jeg må investere mye tid og finne den beste sentrum, altså det beste senter som jeg bruker som utgangspunkt, og finne andre klasser. Så jeg må sette punkter som jeg kan bruke som senterverdier i min klasteralgoritme. Og om jeg er litt uheldig, eller om jeg bruker ikke gode senterverdier, da kan det skje at min K-means-algoritmus klaster min data på en veldig dårlig måte. Så det kan være veldig, veldig dårlig. Ulempen nummer to kan også være at visse resultater i K-means lager resultat, altså visse ganger når jeg lager resultater i K-means, da kan det være at visse resultater er veldig uintuitivt. Altså at visse resultater blir ikke det som man kunne tenke seg. At man kunne se litt på klasterresultater som er ikke intuitivt i det hele tatt. Så man må bruke ganske mye tid å finne de beste senterverdier. Men også, man må ha litt erfaring, kanskje å finpusse de resultatene helt på slutten. For ikke alltid når jeg bruker K-means som klasteralgoritmus, at det blir det som jeg egentlig er veldig fornøyd med. Så man må tenke litt. Hva er det som jeg synes er veldig kjekt å jobbe med? Og når dere ser på innlevering nummer én i Big Data, da kommer dere å jobbe med K-means. For dere kan bruke K-means på mange forskjellige måter. Og vi kan bruke det i OpenCV. Vi kan bruke det ja, i forskjellige toolboxes som har forskjellige implementasjoner. Men om dere vil få beste karakterer i deres innleveringer, vær så snill, tenk litt, forsøk litt, og test
test litt ut hva, hvilke resultater finner jeg om jeg tester litt forskjellig. Om jeg ser det litt forskjellig an, hvordan det kunne være. Også forsøke litt forskjellige segmentasjoner. Bruk litt segmentasjonsalgoritmer som kunne være veldig interessant å bruke. Og kanskje investere litt tid og finne de beste resultater som kunne være kanskje den beste outputen. Som ikke betyr om jeg bruker K-means på en gang, at den outputen jeg genererer blir best på den måten som jeg vil ha. Så alltid tenk litt, om vi bruker clustering, K-means kan være en veldig kjekk og veldig fantastisk algoritme som bruker, men ikke alltid betyr det automatisk at dette som vi bruker er den outputen jeg hadde forventet. Så det er litt sånn dumt å gjøre. En siste ting som jeg ville vise dere er en ting som jeg har lagt selv litt sånn med forskjellige features som bruker scale invariant transform features som forsøker å finne igjen ting som jeg har. Da tok jeg litt bilde av min MacBook ladekabel og forsøkte det å ta forskjellige bilder og finne det igjen også. Jeg må bare først åpne det som jeg har her nå. Først åpne den mappen her. Ja. Jeg vil for eksempel, jeg tok et veldig, veldig bilde med dårlig oppløsning av min MacBook-ladere, 85, og sen tok jeg et bilde igjen av samme ladere. Jeg vil forsøke å finne dette igjen. Jeg vil forsøke å finne det igjen, identifisere og lage en recognition der. Og da vil jeg vise første gang hvordan man bruker scale invariant transform features. Og da bruker jeg noe som lager features selv, som jeg kan bruke i OpenCV, som lager sånne features. Og de features som jeg bruker der, kan være veldig mange forskjellige. Jeg kan bruke mange og identifisere det, men først kan jeg vise litt output, hvordan det kan skje. Og da lager jeg en overlay først. Jeg lager en overlay av det originalbildet, og forsøker å lage en overlay av dette bildet som kom ut der. Det ser litt artistisk ut, litt sånn kunstnerisk. Men for eksempel om jeg vil tracke den strukturen som er sånn i overlay rød, med den samme ladere strukturen her som ligger her, da kan jeg se om jeg bruker for eksempel 70 forskjellige sånne features, at jeg kan bruke de features og lage en tracking system for eksempel. At jeg kan lage filter eller lage systemer som tracker et bilde gjennom en videofilm for eksempel. Og da kan jeg bruke det. Og dere trenger ikke bruke selvfølgelig MATLAB. Dere kan bruke det i alle forskjellige programmeringsspråk. Og det er det som dere må tenke om dere vil blir vant til å jobbe med tracking, med gjenkjenning, med prognosesystemer. Dere kan bruke SIFT, altså S-I-F-T features, eller en undervariant av SIFT kan være SURF features. Vi kan bruke mange sånne forskjellige varianter som vi kan teste, og dere kan se litt hvordan det fungerer. Det er den ting som jeg tenkte å vise. Og om man viser den siste tingen som jeg tenkte å kunne vise til dere, det er dette her. Sånn.
Ok, det kan jeg vise etterpå, neste gang. Vi har ikke åpnet den, man må åpne den filen også her. Men om dere vil bli vant med forskjellige features, da kan jeg anbefale å bli vant med det, og se litt an hvordan vi kan gå videre. Så dere trenger å jobbe med K-means, dere trenger å jobbe med features i forskjellige varianter, og bli vant med det. Så det er det. Det var alt som jeg ville vise til dere i dag. Jeg kan bare anbefale at dere blir vant og jobber med de forskjellige filer. Jeg legger ut alle de ting som jeg har, alltid til dere, om dere synes det er interessant. Om dere vil også ha de MATLAB-filer på en viss måte, jeg kan gjerne legge det ut også i MATLAB, som ja, det er bare interessant om dere vil ha det. Men som sagt, jeg legger alltid ut de ting som jeg har i Python, som dere kan bruke. Det er jo også men dere finner sikkert masse forskjellige varianter i Python eller i andre programmeringsspråk. Men spesielt for oppgave 1 og spesielt for oppgave 2 i Big Data, er det kjempeviktig at dere blir vant og jobber med K-means. Er det viktig at dere blir vant og jobber med pattern recognition og ja, litt, kanskje for 3 eller 2, at dere blir vant med motion estimation eller motion compensation. Det er det. Men det var alt som jeg ville si i dag. Vi har ja 3 økter denne uken, med sånn små input og små ting. I dag vil vi ha fokus på de eksempler. Så vær så snill, ta gjerne kontakt om dere trenger noe, og lek litt rundt. Bruk de filer, men også bruk egne filer. Dere kan alltid finne masse material på nett. Bare test det, bli vant og jobbe med det. Og som sagt, tenk å begynne så raskt som mulig med de innleveringer, for at dere blir vant og får litt feedback og får de beste karakterer som mulig. Så takk for i dag. Håper dere kan jobbe litt videre med det.